Velkommen til denne demonstrasjonen av diktering i Microsoft Word. Du finner funksjonen borte til høyre på verktøylinja hjem. Og du går bort til høyre, så trykker du pil nedover. Når jeg lager den filmen her i september 2019, så har du sannsynligvis ikke tilgang til norsk stemmestyrt skriving her. Men jeg har vært med i utviklingsprosessen her sammen med Microsoft, så jeg har en demoversjon jeg kan vise deg. Utover høsten 2019 så vil Microsoft slippe demoversjonen også for hele verden. Det er kunstig intelligens som ligger bak, og i prosessen har den blitt veldig mye bedre. Men vær klar over at det du kommer til å få se nå, det er ikke en fullt ferdig versjon. Men den er på vei til å begynne å fungere. La oss ta en titt. For å diktere går jeg nå og trykker på dikter. Hei på deg! Dette er en demonstrasjon av talestyrt skriving på norsk i skrivebordsversjonen av Word. Som du ser så fungerer den ganske godt, men den har et par problemer foreløpig. Dette med at det ikke kommer automatisk stor forbokstav og det at det ikke kommer punktum i slutten av setningen. Så får du bare glede deg til den ferdige versjonen blir sluppet for markedet.